Bertel og Steen Proffsenter er vår proffavdeling, der alt fokus er rettet mot varebiler og deg som proffkunde. Vårt mål er å være best på bedriftskunder, og med hardt arbeid og dedikasjon skal vi være den mest naturlige samarbeidspartneren for proffen. Hos Bertel og Steen Proffsenter vet vi at bilen er helt sentral i hverdagen. Derfor så har vi opprettet et prioriteringsprogram som vi kaller Proff Prioritet. På denne måten får vi deg og bilen din raskest mulig tilbake på veien. Og for å gjøre alt så effektivt og behagelig som mulig, så har vi valgt å samle alt på ett sted. Vi folierer, reparerer, bygger, tilpasser og fikser alt under samme tak. Og nærmest uansett hvilke behov du har for skreddersøm og påbygg, så har vi kompetansen til å fikse det. I tillegg har vi på våre proffsenter det vi kaller full range utstilling. Dette innebærer at vi til enhver tid har utstilt biler i de fleste segmenter av ulike merker. Her finner du også utstyr, deler og tilbehør til bilene. Samtidig vet vi hvor prekært det er når behovet oppstår for rask levering. Og derfor har vi alltid et utvalg leveringsklare biler stående. Disse bilene er nøye utvalgt, basert på erfaringer vi gjør med våre kunder hver eneste dag. Som kunde hos Bertel og Steen Proffsenter kan du være sikker på at du gjør en trygg handel av folk som er proffe på proffen.